Orkla er kjent for å være en stabil elv med godt fiske hele sommeren. Ja, hvem som er her da? Nice. Det er fisketur. Fy fader. Tropisk laksfiske. Ja, vi er vant til det. 31 grader i morgen. Så, nei, men jeg har trua, altså. Det er faktisk ganske fint. Ja. Så liksom innstrømmen på litt av sånn lomme. Nei, det jeg tror jeg kan bli bra. Ja. Så har vi jo vall over her da. Og vall over der igjen, og jeg snakket med deg nå. Ja. Det har jo ikke da sett en, altså jeg har ikke sett en fisk på 1,5–2 døgn. Det er drøyt. Og det har jeg stått på altså. I Orkla. I Oslo. På, I uke 26 er vi nå. På Nedre Ekli. Ikke sett en fisk. Ikke sett en fisk. Og der ser du fisken når den kommer og brekker der. Ja. For den viser seg. Og det har jeg faktisk ikke sett en fisk på 1,5–2 døgn. Ja. Det blir tungt. Jeg er veldig glad for at det er ferien denne uka her, for jeg tipper at det blir soving på dagen og fisking på natta. Du vet jo at det står ganske mye laks i Osen da. Mm. Så det er nede om brua så står det visst tjukt. Tusenvis. Hørte jeg. Ja, 100 000 tror jeg. Tusen hvert. Par 100 000, tipper jeg. Står der. Snittvekt på 12,5. Utfordring på laks. Jeg tror det er utfordringen. Få en laks med tur. lus. For det står jo ikke lakse, så jeg hører det der. Nei, det er ikke Kanskje det står en sånn Ja. merkelig. Men vi er jo på vall som er veldig bra når det går fisk, og Ja. Dårlig ellers. rimelig håpløst når det ikke går fisk. Ja. Den første dagen vi ser fisk oppe i hjørnet her, så. Ja, riktig. Ja, men det er jo kanskje så er det noe par kubikkan par kubikkan da, som Ja, krafta er oppe på 6,77 nå, så nå gjenger den på 29,41. det begynner å bli. Vannføringen av Orkla er i stor grad påvirket av flere vannkraftverk i elva. I midtre del så har man et parti mellom Bjørsetdammen og Svorkmo, hvor man i perioder har en stor andel av vannføringen som blir ledet i rør. Dette gjør at man fort kan ligge på minstevannføring i midtre del av elva, mens man i øvre del og nedenfor utløpet på Svorkmo vil ha en betydelig høyere vannføring. Minstevannføringen i midtre del av elva og ellers i elva, det er 20 kubikk i sekundet. Nå steger greit siste timene da. Det er mange centimeter, det vet du. Ja. Ja. Og det er klart, hvis det står køen i Osen da, så tipper jeg at det skal ikke mye til før det første vil stikke av. Det kommer helt sikkert til å komme noen slengere, ikke noen mengde, men at det kommer litt nå i kveld, så flytter så det gjør det. Ja, perfekt det. Jeg har ikke sovet på 2 døgn, så det blir jo bra med nattøkte. Ja. Men det blir det, vet du. Det er helt jævlig, vet du. Det er jo Patrick i Orkla, og vi skal ta sveip her. Vi har vært her før, i fjor faktisk, men da var elva nesten 3 ganger så stor. Så nå skal vi ha en uke her nå, og vi skal fiske, jeg tror det blir ganske hardt da. Det er i juni, så vi fisker på fisk som går. Så, men det er jo troppvarme, som vi sa i stad, og da må vi egentlig fiske på natt, og så gønne på kveld. Så nå har vi hørt rykte om at det går fisk, og at det er tatt fisk. Så nå må vi egentlig bare komme oss i gang. Nå er vi på junifiske i Orkla, men vi har sommervannstand og finvær, så her må vi være kreative. Det vallet her som vi skal fiske nå, disse neste dagene, det består i hovedsak av 4 hoveddeler. I øvre del så har man et stryk som fisken må passere. Her bruker fisken litt ekstra tid på grunn av høy vannhastighet. Fisken bruker normalt strømmen på innsida av hovedstrømmen, og man kan til tider se fisken plaske seg oppover her. I midtre del så har man en stor, brei kulp med djuprenne mot vår side. Også her så er dette her en giftig plass, spesielt når elva kanskje er litt større enn det den er nå. Brekket her er jo fint, og for det her kan være en plass hvor man fort kan lure på en laks som kommer opp stryka. Stryka, som er da den tredje delen av hovedpartiet, her kommer fisken opp, og når han er på vei opp her, da stopper han normalt ikke. Men bak i sånne lommer og strømkanter, så kan det plutselig stå en og annen laks som er på vei opp. Og hvis du da treffer han, så er han ofte bitevillig. I nedre del, som er da den siste delen av det vallet vi skal fiske, så får man et fint innstrykk
og fisken vises normalt i strømkanten når den er på vei opp. Hølen, den blir relativt djup, men det er lite storstein i hølen, så det begrenser hvor lenge fisken blir stående her. Fisk. Mistet han. Patrick mistet. Er den stor, eller? Ah. Det begynner akkurat å lysne da, så det er litt troa på. Og jeg vet at det er god fisk, så jeg tror at nå og neste par timer nå med første lyset som treffer elva, det tror jeg på. Nå har vi rigget litt flere stenger. Da gikk vi ganske rett i stad med flytsynksnøre, og litt sånn sunrise-varianter. Men så er det jo et par små partier da, på vallet her nå som er litt dypere og litt striere strøm. Så da tar vi nå og rigger den her da med 246 3D pluss snøre. Og så er det relativt lite typ svart flue, svart variant. Så får vi se hvordan det går. Men mistet jeg laks i stad da, første runda. Nei, jeg tok knallhardt neste i overflata. Men på rak line rett ned. Det kjentes med en gang. Sånn skikkelig sånn headshake, så... Nei, han satt ganske dårlig, ja. Så nå fikk vi et minutts moro, altså. Horn. Men det gikk ganske mye fisk i stad. Og det er jo kult, for det har jo vært steindødt i elva her nå i dagesvis, tydeligvis. Orkla, det er variert elv som har en lakseførende strekning på 88 kilometer fra utløpet på Orkanger til Ståin. Når vi planla denne uka her, så var det her en safe uka, hvor vi tenkte at dette her, det er en uke hvor vi kommer til å få laks. Uke 26 i nedre del av Orkla, det skal ikke slå feil. Vi kommer til å pumpe opp laks på denne tiden her, og vi hadde jo et døgn på samme vallet i fjor, og det var helt spinnvilt. Da kokte det med laks her. Men det gjorde det jo i hele Orkla året før. Det er ganske spennende å plotte fangsttallene til Orkla. Som man ser, så er det ganske sterk nedgang i kilo fangst i 2013, og ellers noen dipper enkelte år. Men de seneste årene så har vi ligget ganske stabilt med OK fangster i Orkla. Det denne grafen her ikke viser da, er jo at det fort også kan ha vært en del gjenfangst og samme fisk på grunn av høy catch and release-andel. Og et dårlig år trenger ikke nødvendigvis å skyldes lite laks, men for eksempel dårlig fiskeforhold. I etterkant av denne turen her til Orkla så vet vi jo hvordan det gikk. Det ble også i år et helt OK fiske, men det ble ikke noe høydere når det kommer til antall fangst. Men det interessante for denne sesongen her var at det var veldig god oppgang med laks over Bjørsetdammen. Gytetallene for sesongen ser veldig bra ut. Denne grafen her, den viser da spredningen i vekt på laksen som er fanget i Orkla. Som grafen viser her, så ligger storlaksandelen, altså laks over 7 kilo, jevnt over 20% i Orkla. Et snitt på 23% de siste 30 årene. Dette er veldig høyt når man sammenligner med andre elver som er kjent for å huse storlaks. Alta og Gaula, den topper den statistikken her med dette utvalget av elver, mens elver som Rauma ligger jo faktisk helt i bunn. Man ser sammenligningselvene her. Orkla har veldig gode tall på catch and release. Og i år var hele 68% gjenutsatt. Året før så lå vi på 66,6%. Det er jo helt fantastisk. Man ser ellers på grafen at det er spesielt smålaksen som det er blitt satt mest ut av. Men catch and release på storlaksen har tatt seg veldig opp de siste årene. Ja, naken er deilig. Fy faen, altså. Du er bare inn med magen opp i kassa, Patrick. Vi har fått besøk, Patrick. The one and only. Arvid Espen. Ja.
Ja. Fersk laksefisker? Ja. Ja. Fra Fannrem. Ja. Rett i... Orkanger er rett ved Orkla, da, for de som ikke vet hvor Fannrem er. Ja. Hvordan det her utspilte seg da? Nei, du bodde langs Orkla hele ditt liv og ikke begynte laksefiske. Ja. Så ble du med i Tressa. Ja. Verdens minste klare elv i Romsdalen. Ble lurt med på laksefiske av Patrick. Og så har jeg gjort da. Hvor mange kast? Ja, ikke mange. 20 maks da. Og da smalt det på? Ja, og da var det gjort. Helt sjukt. Ja. Da ble jeg fått tak i envannsstang, så jeg fikk tak i selv, og så en tur i Orkla på sensommeren, og fikk en laks da, og da var det gjort. Utlært. Nå er ingen vei tilbake. Nei. Det er ikke. Det er artig da. Ja. Godt å få hver jælve og fisk. Ja. Ja. Bacon med burger. Jeg er så heldig å få være med i Guideline sitt power-team. Og Patrick han har en samarbeidsavtale med Guideline. Guideline sitt sortiment det dekker av behovet våre for et spennende og variert fiske. Ja. Jeg har jo prøvd noen kast med elevation, jeg gjorde 7-eren da. Ja. Den var jo god den da, men det er noe annet med den her, ja. Den spenner jo opp litt her også. Jeg klarer å få spent opp en del, så at jeg føler at det er ikke et spett du står og hiver med, liksom. Og det er litt artig. Ja, det er viktig det når du er sånn liten nybegynner, og likevel kjenner du at fanget der er rett og slett lettkraftig. Ja. Der, ja. Satan. Nei, det flyger. Jo, men altså det er jo i nærheten av noe. Men klart, jeg må jo ha mer timer med det bare. Men det er jo, det hadde jeg forventet på en måte. Det kommer helt bort der, så fett. Du ser vel litt mer fart på det. Ja, for da har du mulighet til å ta lengre arbeidsvei, ja. Det er det litt handler om å få utnyttet hele stanga, og Ja. da må du komme litt lenger bak. Ja. Ikke nødvendigvis at du liksom skal legge flatt bak der, Nei. men bare- at du fer på en måte litt lenger bak. Ja. For det er det som med tohansen er liksom at du skal være litt sånn tett med kroppen. Ja. På enhansen så kan du åpne litt mer. Ja. Jukse litt grann ekstra på det med over bak der og trekke ut. Så hva fisker vi med på det strekket her? Nå, på 30 kubikk, så er vi rigget ulike setup med stenger, lina og flua. Partiet som er fiske er i hovedsak relativt grunt, og fisken har ikke som vane å stoppe opp på vallet før den passerer videre, nå på lite elv. Laksen den svømmer normalt på bunn i elva. Men det betyr ikke at den bruker det djupeste partiet i elva. Her, og de fleste andre elver, så svømmer laksen på bunn relativt nærme land når den er på vei oppover elva. Ofte akkurat i strømkanten mellom hard og rolig strøm. Det gjelder derfor å komme ned på riktig djup, så man treffer på rett partiet og får riktig fart på flua akkurat der de fleste fiskene kommer svømmende. Så sykt. Helt sjukt i går. 21 gram. 3D pluss kompakt. Flua den skal ikke svømme for raskt, men ofte heller ikke for sakte. Fisker man på laks som står, så kan det ofte være en fordel å teste litt ulike hastigheter på flua, og teste djupere parti. Men siden vi fisker på laks som er på vei oppover, så prøver vi heller å optimalisere hastigheten og djup, så den går relativt jevnt med en erfaringsbasert hastighet under de gitte forholdene. Standard setup for oss når vi er i sommerelv, til tross for at vi er i juni, er at vi ønsker å fiske ganske grunt og raskt. Et godt valg er da en FHI 3D+, eller en flyt, synk 1, synk 3, 3D+ compact, eller min favoritt på det valget her, en 4D compact flyt body i 25 gram, med en 4D-tipp i 15 fot, 11 gram, i synk 1-3. Gjerne i kombinasjon med en NT11 klasse 8-9. I tillegg så er vi rigget en stang med mer synk som vi bruker den nederste skulpen, for der er det djupere. Der er vi rigget stanga med en synk 246 som vi fisker over i ny og ned, for å se om det står stasjonær fisk litt djupere i hølen. Her går det sånn halvveis det her da.
Patrick, hva du tror? Hvis det ikke går en halvveis, det er en tredjedel. Her er det trått da, det går jo ikke fisk. Trått, ja. Det går ikke fisk, rett og slett. Men jeg var kanskje bort på en. Kanskje. Kanskje stein. Og Patrick var kanskje bort på en. Eller en aure. Så det er muligheter, men pina med trått, ja. Så skal vi bort på campen, tømme oss litt, og så starter vi på nytt igjen. Hvis det er lov å si. Another night, I fall in your sight. Your new eyes cut sharp like a knife. Take a moment and look all around you. I don't want you caught off guard or alarmed when I come for you. I need you to know that I would never walk away. Altså, det er så mange kast. Stein er kommet, altså. Kjem nå. Alt av forandringer nå er bra. Ja. For nå er det trått, altså. Hvor har vi vært her nå? Nå var det tirsdag. Det kom søndag. Ja. Søndagskveld. 2 fulle døgn da. Med hardt fiske. Veldig hardt fiske. Og Mistet jeg den første økta, egentlig. ellers, Siden det så har det faen ikke, det har ikke vært noe. det er ikke godt fisk. Nei, det har ikke gått fisk. Vi Sett vet. en og annen slenger, sånn 2 ganger her og en gang der, men det er liksom... Og det kommer fisk på forskningsnota, så det skal... Det er fisk i fjorden. Ja, men Nå, det var den munningen da, med brua og såk. Ja, i går var det bra vannføring her. Kom ikke fisk. Veldig rart. Men nå har lavtrykket kommet, så det kan det være at ting skjer. Men nå har det jo vært lavtrykket hele dag, og fortsatt så er det ikke kommet fisk. Men nå fikk jeg akkurat pushvarsel på at det var fangst nede på zone 5 da. Så Det er godt tegn. det er veldig godt tegn. Men det tenker faktisk en del tid på før den kommer hit da. Så det blir jo fort i morgen tidlig. For det var 10-20 lus på den. Ja. Så hvis den har selskap med flere, så kan det jo bli mer drømmer tidlig. Da går vi og legger oss nå, så opp Det er i natt. Da har vi tenkt å ta et taktisk skifte her. Vi ser at laksen den går sinnssykt kjapt forbi. Han viser seg ikke engang, men vi hører at den tar fisk lenger opp i dalen, så vi tenker nå at da er det verdt å flytte på seg, komme seg lenger opp, se om vi kan få noe action der. For her, det er tregt, sinnssykt tregt, og 25 grader i dag, så ja, vi får se. Finne ut av det, eller? Du har ikke noe vader av det? Trenger vi det i dag? Kjørt sivil, sier Badere. Badere. Hvordan er forholdet her nå? Er det fiskesjå? Ja, her er det fesepart. Samme kalles forhold her egentlig. Går opp i her storlaksøren først, så. Ja. Kjedelig flueplass. Ja, ok. Men med sluken så funker det. Løken og wobblen og marken. De tar jo på fluer, og de som vader litt offensivt og kommer seg bak stener på oppsiden. Ja. Laksen står jo både innsida, bortsida, nedsida. 10 meter nedom så er det en sånn dropp. Ja. Kant. Står akkurat i droppet der, da. Ja, det er der jeg har tatt mest. Ja. Det er jo voldsomt mye stort da, som står her. Ja. Det er som stor laksplass. Ja. Det er 2 nå som har mistet her i år, som har ikke klart å holde igjen, og bare gått. De har kilet seg fast. Det er så mye kvist og jævelskap i her Sandøra. Ja, De søker dit da. ja riktig. Så det er lært at hvis de begynner å gang dit, så er det full brems. Og så, hvis du sitter nede på Kaparken nedpå, så ser du fisker hele tiden som hopper litt innpå. Den jeg så nå hoppet midt ute på stille her. Den var sånn 4-5 kilo. På vei opp da, kanskje? Sikkert. Enten eller at den er jaget. Det er noen så store som går og... Ja. Det er spennende.
Dette her var det med hva fisket på kontoret. Ja. Det var liksom på hitsiden av strømmen, eller midt i varstrømmen? Det helt under land. Helt under land, da. Eller de står i begge strømkanter. Ja. Når de lier på litt, nå så bruker jeg å stå en midt imot gravparken her på bortsiden av strømkanten og hopp da. Det er brunere og brunere for hver dag. Her skal Patrick fiske av et brekk, en lur plass hvor det fort kan stille seg opp laks og sjøørret. På grunn av treig strømhastighet så øker han farta på flua ved å sette fluestanga i armhulen og samtidig trekke inn line. På den måten her så kan han ha bedre kontroll på inntrekka, og han kan trekke raskere enn med vanlig inntrekk når man ikke har stanga i armhula. En nyttig verktøy for å følge med på lynnedslag er å gå inn på lyn.net. Da kan man fortløpende se om det er tordenvær, og om det slår ned lyn, så betyr det normalt at det kommer regn. Så hvis det tordner lenger opp i dalen, så kan elva begynne å stige, uten at regnet er der en selv fisker. Så da gjelder det å være klar for endringer i vannføring, temperatur, trykkendring. Det er sånne signal som ofte kan trigge laksen. Hopper jeg nå? Det er en god stein. Spørsmålet kan vi ha, da. Ja. Ja, hvor faen er buldra? Det begynte nå mildt sagt å regne, men det varte bare kortvarig. Fortsatt, så det her er det vi trenger nå, disse tider med masse finvær som vi har hatt. Den hølen her, det er en lang og djup høl. Der står det både stasjonærfisk på ulike plasser i hølen, og så har man noen plasser hvor fisken vandrer oppover. Så hvordan fisker vi denne hølen her? Vi bruker ulike stenger, liner og fluer i denne hølen her for å fiske effektivt på ulik fisk som står forskjellige plasser i denne hølen. Flyt synk 1, synk 3, det er et ypperlig valg til å fiske av langs land, da denne lina her, den får flua til å bevege seg veldig fint helt inn mot land. Jeg liker å bruke svarte, tynne fluer, typisk en Sunrise Shadow, når jeg fisker med den setupen her. Deretter så vil jeg normalt gå over til line som fisker litt dypere, typisk med en flyt synk 2 body, med en 5-7 spiss eller en T14 spiss. Til slutt så går jeg over med 3-5-8 for å fiske av så djupt som mulig. Jeg velger da er jo en stang som tåler litt ekstra vekt til å bære lina. Typisk en 15 fot klasse 10-11 som tåler en bra vekt av line. For en tyngre synkeline synker normalt bedre enn en lettere synkeline i samme klasse når det er en del overflatestrøm lina skal bryte gjennom. Er du klar? Veldig klar. Ja. Du hadde litt knekken i sted. Nei, helt ferdig. Det er ikke knekk, nei, det er Nei, men vi gir ikke opp. broken. Vi heller ut en måned til. Nå er vi inn i måned 2 her. Et lite høgg nå, så er vi der igjen. Når det ikke har noe action i hølene, så er jeg snar med å finne stryka. Spesielt når elva er lav og det er fint vær. Da er det fort her laksen står. Men mens jeg vader meg nedover stryka i jakten på laks, så plutselig så var Patrick i kontakt med laks.
Den er stor. Å, den er fin. Den er større der. Så du spolen på den, eller? Nei. Du ser måten han går på, jeg vet det. Ja, 10 pluss. Den er 10 pluss, ja. Ja. 15 pluss er kanskje. Da faen, da er det Tok langt bakpå. bak stein her nå. Ja. Sklei over og så den når den tok, vet du. Så gøy på den tok. Åh. Skjelvende. Er det ikke pass på trærne i djupere nå da? Det står litt kuket til... Ja, men bare stå der nå en stund. Det står her nå. Ja, Men da er det steiner. ja, enig. Du kan gå enda lenger ned mot den storsteinen her. Den her er langt over tid. Langt over tid. Ja, den er faen litt mer. Å, fy faen. Så måtte steiner der. Faen, jeg klarer ikke å stoppe den her. Det er ikke en sjans i havet. Langt over tid. Han sto jo rett under beina mine her i sted. Helt Sto sjukt. der. 12-foteren. 12 fot. Heldigvis 0,43 forthold da. Det er mye stein her da. Ser de går, vet du. Nei, jo nei. Jeg må få en ord på... Tror jeg allerede. Skal vi se. Ikke mye med feil mot brekket. Jeg vet ikke om jeg så ut å snøre på noe sånn her lenger. Det kan være umulig jeg går da. Skal du på bekking? Nei. Fy faen, nå går den. Nå går den. Nå må du gå. Nå må du gå. Nå fær han. Han fær. Han går. Satt på så han går. Nei, her kommer han. Han kommer. Det er nå du skal ha mer backing. Tror jeg er nok bekking til hølen her. Faen, er det mulig? Han er langt ut på det nå. Åh. Ok, den halen her er jo faen meg som en steikepanne. Det er så sykt. Hvis dette her går bra, så er det bare. Den her er grisesvær. 12 fot, flyt heil snøre med synk 1-3 spiss. Åh, tok bak steinen bak der nå. Vi så fisk nedpå der, sånn der. Nå har jeg holdt på å fiske med det. Ja. Det brenner, vet du. Det her er sånn, det her går ikke. Det her kommer aldri til å gå bra. Jeg redda turen da. Hva er det å ha på noe sånt? Ja, dette er så sykt det. Hvis du måler den. For den her er svær, altså. Faen, kommer bort til steinen der. Den er grisefeit, vet du. Se den fisken. Har du sett en sånn rygg før? Det går faktisk såpass høyt at når den tok, så jeg ryggen på. Den siste så vi så feit laksen til herne, var den driverlaksen fikk på 100 cm, så var 12,1. Der. Redda turen. Det redda turen. Hva flue av fisken tok da? Hemmelig. Hemmelig flua? Flua, det er samme. Jeg fikk jo en oppe på Grindal for et par år siden.
Den var 107. Stor hannlaks. Det er akkurat samme flua. Akkurat samme flua. Sølv og svart. Det var sjukt fett. Jeg fisker faktisk så høyt bak på hølet her nå, at i det han på en måte tok, så jeg ryggen på den. Han må ta det. Ja. Jeg så ikke før han tok, men akkurat i det kjenten så jeg ryggen. Ja. Det var sjukt fett. De hørene der. Kastet på bortsida av den. Der la jeg på. Akkurat i den sklir over blanka bak der nå. Så ser jeg ryggen kommer opp på blanka. Det er en så stor laksplass da. Vi har tatt det på 20 pluss her i fjor, samme plassen. Så det er stor laksplass. Det her blir spennende å se senere i sesongen om det faktisk stilles opp fisk her. For det har ikke gjort det nå. Det er jo ikke det. I fjor så sto det en stor brun hannlaks, som skremte opp på siste økta med T18-spisen. Ja. Da hoppet jeg den. Ellers så var det jo blankfisk langt ned på brekket, hele veien oppover. Vi har vel sett en der oppe. Det er helt sprøtt. Ja, for det var sånn, når jeg mistet den på søndagen, da var det rundt 35, nå er det 55. Da hoppet fisken helt nedpå der nå, midt i strømmen. Sikkert noen store steinområder. Og så hoppet han rett mot strømmasta her, midt i strømmen. Og så tok han litt på den siden av kanten på strømmen. Men han har sikkert fulgt etter. Det vi opplever nå, med lite laks som viser seg, og lite fangst i nedre del av elva i juni, det har vi også sett tidligere år, både i Orkla og andre elver når vannstanden er fin til middels lav. For eksempel, hvis man ser på fangststatistikken på vallet Eriksen, som ligger i nedre del av Orkla, så fisker det vallet her veldig godt i år, med god og høy vannføring, og relativt dårlige år med lavere vannføring. Fisken, den bruker nok kortere tid, og her er mer travelt når vannstanden er lav og elva er varm. Vi kan jo se at det går fisk på telleren lenger opp i elva, så det må ha gått laks forbi som ikke viser når vi står her og fisker. Det finnes ulike metoder på hvordan du skal håndtere skytelina i forkant av et nytt fluekast. En metode som jeg har hatt god suksess med er denne her som Patrick utfører. Her legger han første løkke med skyteline over lillefingeren, neste løkke over ringfingeren og siste over langfingeren. Det er viktig at den første løkka er størst, den midterste er nest størst, og siste løkke skal helst være minst. Når jeg sier helst minst, er det fordi neste steg påvirker om det blir et problem med større løkke på slutten eller ikke. Vi erfarer at det ikke er like viktig at siste løkke er minst, så man holder skytelina med fingeren på øvre korkontak. Holder man derimot skytelina med fingeren på nedre korkontak bak snella, så er det viktig at siste løkke er minst. Hvis ikke blir det fort krøll og vas når du skal prøve å skyte ut skytelina. Det er jo viktig at man ikke slipper opp alle løkkene fra fingrene med det samme man gjør et nytt kast, for da går hele lina i en stor base. I neste del av turen så tenkte vi, søren heller, la oss prøve Top Pool. Vi pakket med oss mat og drikke og fiskeutstyr, for her er et lite stykke inn til elva. Fisken ryker forbi alt siden nedre strekker nå, så vi har bra forventninger. Så nå skal vi ha en liten klatretur, så ser vi hvordan det går. Patrick er lette beins når han vet at det er sølv og jakter i bunnen av dalen. Oi! Nei, nei, nei! Yes, det går bra. Det er bra. Fisk av laks. Ser bra ut. Altså, det her ser jo helt sinnssykt ut. Noe så grisekult. Jeg prater sikkert opp på den haugen der, og så videre ut der. Ikke? Er det meningen som prater helt opp der, da? Ja, ja.
Altså det... Skal han dø for villaksen da? Jeg kan det der. Åja, du gikk der. Ettersom elva, det partiet her, kort fra bredde til bredde, så rigger vi en enhånds 10-fot klasse 7 og en 8er. Patrick kan sette på en flyt, forecast, VF-line på 7'eren med en Red Francis, mens jeg satt på en bullet VF på 8'eren og rigger med en liten Sunray. Etter en runde så kjente vi vel egentlig at vi var ganske sultne og rastløse som vi så gikk det ikke lang tid før vi bestemte oss for å kjøre ned igjen til Ramlåen hvor Patrick hadde hatt action tidligere. Vi hadde jo sett noe laks som til tider viser ned på den ene hølen på Valle. Og akkurat fisk oppi etter riflingen. Vi jo i juni, og det mest tradisjonelle fisk på den tiden her synkeline og store flashy fluer. Fortsatt så hadde jeg en tanke om at jeg måtte tenke annerledes. Altså jeg måtte skifte taktikk. For når det fisket driver på med ikke funker, så må jeg prøve noe annet. Elva, den har fin temperatur, ok vannføring, men det treigt fiske. Vi visste at det gikk en og annen fisk gjennom telleren på Bjørsetdammen, som nedstrøms der vi nå. Så her handler det egentlig bare om at vi rett og slett ikke fikk laksen til å ta. Etter litt tenking så tok jeg derfor på en liten hitchflue, for jeg vet jeg kan trigge laks. Den irritert, for å si det sånn. Ja. Ja, du skal få den der, altså. Også her fisker jeg med bullet VF-snøre på grunn av gode speikast og flyteegenskaper til denne lina her. Men jeg bruker en litt eldre utgave enn den jeg brukte opp i Topphull, for her fisker jeg med 10-fots klasse 7, som stanga som Patrick normalt bruker. Perfekt. Da er det en liten meter lenger opp. Det var en bra fisk. Ja. Type, dette går til helvete hvis den tek. Så jævlig. Vet du noe kraftig? Nei. Der tok den! Ja! Yes! Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke. Å, fy faen, det så bra! Yes! Nei, og den stor, vet du. Den så jævla fin av fisken, nei. Alt feil. Spring opp på stein og kom tilbake der, du. Du må bare være forsiktig, for det jævlig tynn fortom også. Bare vær snill med han. Altså, det her kommer til å ta tid. For det 0,33 fortom.
Jo! Nei, det er 0,33 fortom. Og det er så sjukt. Bare lag og det er så deilig tenk. Kom nå på steinen og få litt høgde, tror jeg. Ja, det er en bra fisk. Det er faktisk samme fisken som var oppe og slo kastet før her. Ja, det var det. Det er sånn det... Bare la gå. Du sa den, men han er på. Jeg bare sånn, nei, er han Jeg så det at jeg hadde kameralinsen at den tok. Jeg så ikke at han var på, men jeg så jo at han slo etter. Jeg stod og så på riflingen, og så jeg bare komme ut som et prosjektil rett bakfra. Bare kjør forsiktig, altså. Bare la den gå. For det går så dere. Litt stresset nå, ja. Til 11. Det er første kjøringen på Stanger, da. Hvordan kjennes det for så langt? Stresset? Litt stresset, ja. Som i Orkla enhånds klasse 7. Det er ikke hverdags det, altså. Jeg så på Hitch. Du er sliten 0,33 fortom. I juni. Den er sprek, altså. Åh. Den går. Det er bekkingen. Litt større, altså. Jeg tror den er større. Hva for stein her, da? Ja, den er ganske fin, altså. Åh, slutt han! Faen, for han kaller! Åh, den er svær! Hva søren? Denne er faen ikke ferdig, vet du. Det er blank! Åh, det er kult. Jeg tørte faktisk ikke si det til deg, men han er faktisk ganske herpende fortommet. Jeg kjøpte den jo egentlig greit tart. Faen, rettelig kroken. Hva søren, liksom? Hva skjedde, liksom? Få se her, da. Det er helt fucka med fortommet. En, ja. Ja, ja. Jeg tipper det er 20 snart her, altså. 89. 89 centimeter, ja. Brei. Håndlaks, lus, en lus. Lus, altså. Er det lus på den? Ja. Det er fader med nygått fisk, ja. Lusete laks i Renneby på rifling Hitch i juni. Det er drøyt. Da var du ikke ferdig når i hovene i hvert fall. Give me 5 på den. Det var en kloke. Ja, da ordner det seg. Sinnssykt tungt arbeid i 4 fiskedøgn eller noe sånt. Ja, i hvert fall. Det er helt... Kjennes som 7. Ja, og vi har stått opp tidlig på morgenen, fisket på natt. Vi har virkelig jobbet, og nå lønte det seg, endelig. Så det... for alt strevet. Ja, det er helt sykt. Og da, på denne lille saken her, ja, det er helt sykt. Den er type 1,5 centi. Cirka 1,5 cm, Ja. ja. Krokstørrelse 12, tror jeg. Ja, og en liten, ja, Jeg tror det er 12. liten treble. Ja. Nei, det er helt sykt. Det er helt spinnvilt. Så nå skal vi slappe av, ha litt godt i glasset, og så, ja. Nei, det var for sent. Sove lenge i morgen. Sove lenge i morgen, ja. Ja, det er så for sent. Det er så for sent. Nå blir det ikke noe morgensøkt. Ja, det er helt konge.